It is an eye-opening situation. When we started communicating with our partners, we just saw another context of this meaning and a way of thinking. Peer Gynt Travels et prosjekt av SOFIA Theater i Bulgaria, hvor de har laget en Peer Gynt forestilling, men det handler mye mer om bare en forestilling. The most exciting part is that our Peer Gynt will travel around Bulgaria. As his personality travels through time and different places, we'll do the same. So that's why we called our project Peer Gynt Travels. Senter for Ibsen-studier bidrar med kunnskap om Ibsen og Peer Gynt, og vi med på diskusjon og seminarer i prosjektet. They are helping us in order to understand and see the bigger picture of this text and implement it here in Bulgaria. Det ikke sånn en riktig måte å tolke Ibsen, så det kjempefint for oss som norske akademikere å se hvordan Ibsen brukes i andre kulturer. Some box opened and a lot of good ideas and stuff came out of it. Selv om det en klassiker som Peer Gynt, når det spilles i en kultur, så det også samtidsteater. Gjennom den bulgarske Peer Gynt så kunne vi lære om lokale konteksten og kulturelle konteksten der. When we share opinion and share experience, we are going out of the box and preparing ourselves to be more open and to change our way of thinking and seeing the world. That's the most important thing about Peer Gynt Travels. Prosjektet finansiert av EØS-midler. As we have a financial support, we are supported morally and professionally. EØS-midler krever at det skal være en norsk partner i prosjekter. Og på grunn av det så har vi fått veldig fint samarbeid med SOFIA Theater. Og det skaper gjensidig kulturell forståelse mellom bulgarske og norske akademikere og kulturarbeidere.